Hei, jeg heter Magnus Nord, jobber på Høgskolen I Østfold. I denne lille filmen skal jeg prøve å gi deg en rask innføring I hvordan du bruker Microsoft Excel. Kanskje litt for rask, for denne her kommer til å gå ganske raskt fram og gå gjennom de grunnleggende problemstillingene I Excel. Først og fremst, Excel det et regnearkprogram som kan brukes til de fleste matematiske og økonomiske utregninger. Tallmaterialet kan fremstilles enten I tabeller, eller I forskjellige typer diagrammer, for eksempel søylediagrammer eller kakediagrammer. Husk viktig, Excel det et verktøy for å hjelpe deg med matematikk og statistikk, men det viktig å ta med seg den bagasjen du har fra før I forhold til den matematikkunnskapen du allerede innehar. Ofte det sånn at du kommer ikke veldig langt I Excel uten å ha en god matematikk. Kunnskap med deg som ballast. Og husk, I Excel det viktig å prøve og feile, og hvis det går gærent, så det jo sånn, øverst til venstre her, så har vi en knapp som viktig, nemlig angretasten. Og det nesten sånn man må jobbe seg fram I Excel, med faktisk å prøve seg fram I programmet. Ok, la oss ta en kjapp titt på hva dette programmet egentlig Som du ser så det aller største av vinduet, det firkanter eller ruter. Disse rutene et slags koordinatsystem som delt opp I rader nedover, markert 1, 2, 3, 4 og så videre, så langt som du noensinne kommer til å trenge. Og så har vi kolonner bortover, som går A, B, C, D, E, F, G, H, I og så videre. Og når vi ferdig med alfabetet, så begynner den på A, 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 B og så videre. Så kort greit kan vi si at det uendelig antall kolonner og uendelig antall rader nedover. Så det spørsmålet, hvor I all verden skal vi holde orden på alle disse radene og kolonnene? Jo, det har vi kanskje den viktigste ruta som vi har på, nemlig formellinja. Før jeg begynner å vise den, så skal jeg vise en annen knapp helt ned til høyre. Det zoome-knappen. Så hvis jeg velger å zoome inn ganske mye nå, så blir alt litt større og litt mer oversiktlig å jobbe med. Så klikker jeg meg inn I den ruta som I Excel heter for celle, som øverst til venstre I dette koordinatsystemet. Fra og med nå så kaller jeg det ikke rute, jeg kaller det celle. Og denne cella den har et navn. Og da begynner man alltid på koordinatsystemet A, og så går man på raden 1. Og her har vi en rute som heter for navneboks. Og I navneboksen her nå så står det A1. Så hvis jeg går ned og klikker en rad senere, så ser vi at vi I fortsatt på A, men vi på rad 2. Og da skifter den til A2. Og dette noe du bare rett og slett må lære deg, det som kalles for cellereferanser I Excel. Uten cellereferanser, da går det dårlig. Men spørsmålet jo da, hva kan vi skrive inn I en celle I Excel? Jo, vi kan skrive inn for eksempel skrift. Her skriver jeg, hei, jeg heter Magnus. Og hvis jeg nå, så ser du at denne skriften den går over to celler. Den går fra A1 til B1. Hvis jeg nå klikker meg inn I celle B1, og så skriver jeg hei, så ser dere at alt det, halvparten av teksten min I A1, den forsvant. Da det sånn at hvis jeg går og plasserer muspilla mi mellom kolonnene A og B, så blir det en pil I to retninger, og da kan jeg dobbeltklikke på den, og da får jeg se alt plassen til det som synlig I kolonne A. Av og til så jo ikke det en fordel, så da kan man av og til gå inn, så kan man dra det mindre igjen på denne måten. Men for å se alt I en celle, dobbeltklikke for å få da synlig det som der. Det en veldig praktisk sak å ta med seg. Så det var tekst. Vi kan ha tekst der. Så kan vi ha tall. Tallet 1 kan jeg skrive I A2, så går jeg til B2, og da kan jeg begynne å skrive masse forskjellige tall, og vær klar over I det øyeblikket som du kommer ut over cellinnholdet,
så begynner det å stå annerledes her. Altså det blir problematisk. Prøver en gang til. Skriver inn masse tall. Og det den går ut over, så begynner den å komme inn med noen sånne egne formler for å komme inn på det. For å få vekk de, så gjelder også dette ved å dobbeltklikke. Og du kan dra de utover. Gikk den hvis ikke på dobbeltklikking her. Men dra utover slik at du får da hele stykker for å finne ut av dette her. Så tall er en mulighet. Og det tredje, og kanskje aller viktigste, det er formler. Og der er det en ting som er alfa og omega. Det er lik. Alle formler, de starter med er lik. Så hvis jeg skal skrive inn en formel nå, så skriver jeg for eksempel inn her, så skriver jeg, litt øyeblikk, der gjorde jeg feil. Skriver jeg inn her oppe, så skriver jeg 2. Skal vi se om jeg pusser vekk er lik. Sånn, der. Skriver jeg inn 2. Så skal jeg nå regne ut. Ups, den hadde et høyt tall. Sånn da. 2. Der. Hvis jeg nå skal lage en formel som regner ut 1 pluss 2, så kan jeg skrive er lik, og er lik starter formel. Så skriver jeg da A 2. Den refererte den cella, da ser vi at vi får en merke her. Pluss trykker jeg på, og så skriver jeg A3, og så trykker jeg på Enter for å aktivere dette her. Og da får jeg fram svaret her, som er 3. Jeg pleier ofte å trykke på den gule bøtta her for å markere ut svaret. Det jo sånn vi vane med å stille opp et mattestykke, og jeg anbefaler deg å fortsette å bruke matematisk oppstilling på den måten du vane å regne med. Men bare for å vise, jeg kunne godt stått her borte og sagt er lik A3 pluss A2 og trykket på Enter. Så det bør ikke stå stilt oppe på hverandre sånn som du vane med å stille opp mattestykket, men man kan godt gjøre det. Da for en kort oppsummering. Tekst, tall og formler kan du sette inn i en celle i Excel. Tekst sentreres til venstre, tall til høyre, og alle formler de starter med er lik. Så er det disse regnetegna da, som kan se litt annerledes ut i Excel enn ellers. Pluss kjenner vi, den finner vi på tastaturet. Minus, det er bindestreken. Så har vi divisjon, det er skråstrek, den vi finner ved å trykke shift og 7. Så har vi multiplikasjon, det er stjerne, og prosent er prosent, og eksponent, det er dette taket her. Jeg har tatt fram noen eksempler på hvordan forskjellige formler kan se ut nederst på siden her. Og legg merke til, alle formler starter med er lik. Jeg har laget et lite innføringskompendium i tillegg til denne screencasten her. Riktig nok laget for 97-versjonen av, unnskyld, 2007-versjonen av Excel. Men det er sånn at Excel har forandret seg svært lite på veldig mange år. Eneste år er overgangen til dette båndet på toppen i Excel 2007 og 2010. Så hvis du sitter på skjermen nå, så ser du en URL der du kan gå og laste ned dette innføringskompendiet i bruk av Excel som tekstdokument. Og fra dette dokumentet så har jeg tatt fram en skjermdump som viser da de viktigste funksjonene som du må få med deg i hva de forskjellige tingene i Excel er. Jeg vil stresse spesielt altså formellinja og navneboksen. Og her er det vist at dette er aktiv celle som vises i navneboksen. Det er det absolutt viktigste. Og dette med faneark nederst er også viktig å få med seg. Jeg skal komme tilbake til den om litt. Det ved bruk av formler du virkelig sparer tid når du bruker Excel i forhold til å bruke andre typer kalkulator eller ark eller hva det skal være for noe. Det formlene som hjelper deg, og heldigvis så er det sånn at du må ikke kunne alle formlene utenatt. Det eneste du trenger å vite er at du trykker på er lik, og da kommer det automatisk opp en mulighet til å trykke her oppe på denne drop-down-menyen på navneruta, eller du kan gå opp på denne her oppe som har de vanligste. Og begge steder har du mulighet til å trykke på flere funksjoner, og da kommer
denne lille hjelpeboksen opp. Og her kan du søke deg fram eller bla deg fram over alle de funksjonene som Excel har. Vi vanlige dødelige, vi bruker ikke mer enn 4, 5, 6 til 10 formler kanskje. En vanlig standard Excel-bruker har vel summeringsformel, prosentformel, gjennomsnittsformler og noen sånne ting. Så nå skal jeg vise deg hvordan du bruker denne funksjonen. Her har jeg skrevet inn en del tall. Jeg skal nå summere disse her sammen. Da kunne jeg selvfølgelig tatt og skrevet er lik, og så kunne jeg tatt og skrevet A2 pluss A3 pluss A4 pluss A5 og så videre. Men det der tar jo alt for lang tid. Excel er smart og jobber effektivt. Så det jeg kan gjøre da, da kan jeg gå her og så kan jeg plassere muspekeren min slik at den cella der jeg vil ha utregningen aktivt, der klikker jeg inn. Og så trykker jeg på dropdown her. Unnskyld, først må jeg skrive er lik for å fortelle at jeg skal begynne med en formel. Og da kan jeg for eksempel trykke på summer. Hvis jeg trykker på summer, så kan jeg enten skrive fra A2 til A6, som for øvrig er riktig. Men hvis jeg bare flytter litt på den her, så kan jeg holde venstre musknapp inne og dra over det området jeg ønsker å summere. Og så slippe. Og så får jeg opp dette riktig, og så trykker jeg OK. Og da får jeg fram at svaret er 1250 i dette tilfellet her. Angrer jeg meg tilbake med Ctrl-Z. Jeg kunne også gjort det ved å gå her oppe. Trykket på autosummer. Da foreslår den automatisk formelen, ser du der. Selve formelen er lik summer, men det bør jeg ikke kunne. Parentes starter. A2 kolon A6 parentes slutter. Så trykker jeg bare enter, og så har jeg svaret fremme. Hvis jeg skulle regne ut gjennomsnittet, så gjør jeg det på tilsvarende måte. Klikker her, trykker på her oppe, velger gjennomsnitt. Så er det samme tallmateriale, men nå er det formelen gjennomsnitt som jeg skal ha. Og gjennomsnittet blir 250, hvis jeg regner ut det. Det man alltid kan titte på, at man har brukt en formel, da klikker man på cella, og så ser man her oppe på formellinja, så ser man formelen som er brukt, som man eventuelt kan da rette opp eller se hva som er feil. Hvis jeg nå skulle sette inn et tall til, så bare klikker jeg her borte på linja, høyreklikker, velger sett inn, så får jeg en tom rad, og så skriver jeg inn 300 her, og da blir det sånn at han blir automatisk utvidet til A7, så det bør jeg ikke tenke på hvis jeg setter inn en rad midt inne i en formel, sånn at det er Excel veldig ordentlig å jobbe med. Her har jeg skrevet inn et eksempel med karakterer som jeg skal bruke for å vise en del funksjoner for deg. Her står, har jeg skrevet inn navn i celle A1, høsttentamen i B1, juletentamen i C1, påsketentamen i D1 og standpunktkarakter i D, E1. Og så har jeg skrevet nedover i kolonne A, så har jeg skrevet navnet på fiktive studenter, og så har jeg skrevet inn fiktive karakterer her på høsttentamen og så videre. Her kan jeg vise flere måter å jobbe sammen på. Hvis jeg nå skal regne ut gjennomsnittet til Magnus, så plasserer jeg meg i celle E2, og så velger jeg her oppe, så velger jeg gjennomsnitt. Som vi ser her nå, så foreslår automatisk Excel for oss det riktige, og det er kjempemessig, altså det er veldig bra. Da trykker jeg bare enter. Nå skal jeg vise deg en skikkelig Harry Potter tryllestav. Vi har nemlig noe som heter autosummer eller fyllehåndtak. Legg merke til det helt nede i høyre hjørne på aktiv celle. Så har vi en liten prikk. Det er fyllehåndtaket. Nå har jeg tatt en formel her, og i stedet for nå å trykke på E3 og skrive inn samme formel en gang til, så kan jeg ta her, ta tak i fyllehåndtaket, og så drar jeg nedover for å finne gjennomsnitt. Sånn. På denne måten så kan vi kontrollere da. Eva, den er veldig enkel å se. 5, 5, 5. Gjennomsnittet blir 5, og det stemmer faktisk. Og her ser vi at det regnes ut. Av og til så kan det være litt vanskelig når vi får så mange kommer som vi har fått på
Per og Marius. Da finnes det en knapp her oppe som at vi kan trykke på, skal vi se, med å trykke merketallet, og så trykker jeg på her en gang, og så får jeg til 0,1. Hvis jeg vil øke eller minske, så kan jeg trykke her oppe og velge hvor mange kommaer jeg eventuelt vil ha i svaret. Det ganske kjekt på denne måten. Ok, hvis jeg skal gjøre det samme for å finne ut hva gjennomsnittskarakteren i klassen, jeg pleier personlig å alltid merke ut det med en spesiell farge, trykker jeg på bøtta her borte, kan velge veldig mange forskjellige farger og trykke på den dropdownen din her, slik at jeg ser hva som regnet ut med formler. Ofte brukt gul farve. Her tar jeg på høsttentamen, tar jeg igjen, autosummer. Nei, jeg skal ha gjennomsnittsformel. Jeg kan gå her borte den gangen her. Da må jeg begynne med er lik. Og så kan jeg trykke nedover her, og så velger jeg gjennomsnitt. Og så drar jeg over det området jeg ønsker å ha gjennomsnitt av, og trykker OK. Og så tar jeg fylleomtaket her nå, og så får jeg gjennomsnitt for juletentamen og påsketentamen. Og jeg kan også ta gjennomsnitt for standpunkt. På denne måten. Går igjen og velger at jeg, ups, skal vi se, var det feil? Til høyre her klikker jeg for å redusere. Sånn. Her var det altså øke, her er det minke. På denne måten. Så på denne måten så har jeg nå fått fram hva som de forskjellige standpunktkarakterene på de forskjellige. Det jeg kan gjøre nå, det at jeg også kan lage en tabell som føyer seg inn mot dette tallmaterialet. Da må jeg først merke det området jeg ønsker å ha med. Jeg tar med standpunktkarakter nå, ja. Den grei å ha med. Legg merke til at jeg også har merket nå en kombinasjon mellom tekst og tall. Det kommer jeg til å få nytte av når jeg går inn for å sette inn en stolpediagram nå. Da trykker jeg på skillekortet sett inn, og så ser du at her har jeg mange forskjellige typer diagrammer, det må jeg ikke tid til å komme inn i nå, men nå går jeg rett og slett inn på stolpediagram, og så velger jeg bare det første og det beste stolpediagrammet. Her finnes det mange typer, og her får jeg da en oversikt over de forskjellige karakterene ut fra forskjellige studenter, og jeg får en forklaring her borte på hva de forskjellige farvene tilsier. Jeg kunne også, nå angrer jeg meg bort vekk med den, jeg kunne gjort sånn, jeg kunne merke navnerekka, og så holder jeg kontrolltasten inne og merker standpunktrekta, hvis det bare standpunkt jeg interessert i. Altså andre gangen jeg merket, så holdt jeg kontroll inne, så kunne jeg gått på sett inn, stolpediagram, og så hadde jeg bare fått et stolpediagram over standpunktkarakteren hvis det var ønskelig. Legg merke til at nå har det kommet i Excel fantastisk mange sånne flotte utforminger av, som du kan velge i forhold til utseende på dine presentasjoner. Her det bare å velge og vrake og leke seg fram til å finne ålreite løsninger som du synes bra for din presentasjon. Her det masse forskjellig å leke med, og legg merke til at her finnes det mange forskjellige valg. Altså, her skal ikke bruke tid på å vise dette mer nå. Her det å leke seg fram som går og gjelder. Her kommer et eksempel til som krever noe som kalles for absolutt selvreferanse, og det veldig viktig å kunne i Excel. Da det sånn at her har jeg et eksempel med svenske kroner som skal regnes over i norske kroner. Hvis jeg gjort som i stad, så hadde jeg da tatt lik, og tatt den, ganger, det var altså det tegnet der, den. Og så vil jeg trykke enter, og den ville vært riktig. Men når jeg drar nedover her nå, så begynner det å bli feil. For da flytter den seg automatisk nedover. Hvis vi titter på formelen her, så refererer den til celle B2, og så går altså nedover hele tiden. Jeg ikke sikkert det så lett å skjønne, men det vi trenger å ha i formelen, det at den alltid refererer til denne spesifikke cella, uansett. Så, da må vi bruke det som kalles for absolutt cellereferanse. Og det gjør vi på denne måten her.
Da går jeg inn og så skriver jeg er lik. Og så tar jeg og tar dette tallet der, og så trykker jeg på gange, og så trykker jeg på B1. Men B1, den trenger å ha dollartegn foran seg. Jeg kunne selvfølgelig gått inn og skrevet med alt grafikk og 4, skrevet inn dette her, men det jeg i stedet gjør at jeg trykker på F4. F4-tasten, og da setter den automatisk inn for meg dette her. Så hvis vi titter her oppe nå, så det dollar B, dollar 1, og det kalles for absolutt cellereferanse. Så hvis jeg drar dette fyllehåndtaket nedover med denne formelen nå, så vil vi se at denne vekslingen til norske kroner, den vil stemme, for vi vil hele tiden se at vi refererer til B1-cella ved å ha disse dollartegna. Noen synes kanskje det litt rart å ha dette her i absolutt nybegynnerkurset, men absolutt cellereferanse så viktig, så jeg valgte å ta den med her. Det aller siste jeg skal lære deg i denne intensive grunnopplæringsfilmen, det autofyll. Vi har allerede vært innom litt autofyll tidligere i dag, med å dra disse formlene nedover. Jeg skal bare vise at det finnes andre funksjoner som veldig ordreit når det gjelder autofyll. Hvis jeg for eksempel nå skriver mandag, så tar jeg fyllehåndtaket her borte, og så drar jeg bortover. Må jeg komme akkurat oppepå, slik at dere ser at det blir en sånn pluss. Så holder jeg venstre muskelknapp inne, og så drar jeg bortover, så har jeg hele uka. Og etter søndag så begynner den på mandag igjen. Dette veldig kjekt. Samme gjelder tall. Hvis jeg skal ha 1, så må jeg skrive 1, 2. Hvis jeg bare hadde skrevet 1, så hadde den bare dratt 1 bortover alle sammen. På denne måten. Men hvis jeg skriver 1, 2, merker 1, 2, og så tar fyllehåndtaket, så teller den videre bortover for meg. Hvis jeg vil ha bare partall for eksempel, så sier jeg 2, 4, og da skjønner den at det neste skal bli 6. Jeg må merke de to for å sette mønstret for Excel, og så drar jeg fyllehåndtaket og drar bortover. Jeg kan også gjøre dette med tekst. Hvis jeg skriver Magnus, eller hvis jeg skriver lag 1, så skriver jeg lag 2. Og da setter jeg premissene, og da skal Excel skjønne at han skal ha lag 3, 4, 5 og så videre bortover her nå. På denne måten. Veldig kjekt. Det jeg gjorde feil, jeg må begynne med datoen, unnskyld. Jeg skriver 1. jan, eller jeg kan bruke feb da, for februar. 2. feb. Så ser jeg da gjøre om formateringen. Så hvis jeg nå merker her, og så drar jeg nedover, og så ser dere at jeg kommer på slutten av siden, så vil den automatisk gå over til mars. Når den kommer på slutten av februar her, og der vi inne i mars, og så videre. Veldig enkelt når du skal lage timeplaner og alt mulig annet rart, dette her med fyllehåndtaket. Dette har vært en veldig kort og intensiv innføring i Excel på 25 minutter. Dette selvfølgelig et program som trenger mye øvelse for å bli god på. Matematikkunnskapene dine også viktig i forhold til hva du har med deg inn når du bruker Excel. Men jeg håper at denne lille filmen har gitt deg en liten, grei innføring til hvordan du skal bruke Excel. Lykke til i din videre bruk.